Oppmerksomhet er når andre ser og hører på deg. Positiv oppmerksomhet er når andre ser, hører og liker det du gjør. Negativ oppmerksomhet er når de ikke liker det du gjør, og kan føre til at du mister venner. Positiv oppmerksomhet kan hjelpe deg til å få og beholde venner. Jenter! Hallo! Hallo! Har du iPhone 5S, eller? Seriøst? Det var 1970-tallet. Og i jammen snakker om jakka di, buksa di, skoene dine. Jeg vet jo ikke. Har du ikke stil, eller? Og buksa di? Har du kjøpt det på billigmarkedet, eller? På telefonen din. Hallo? Hallo? Hvem er han? Nå er han. Sunne. Ha. Nå skal vi se hva de ulike personene tenker i denne situasjonen. Det var vanskelig å få kontakt, men jeg ville bare være med dem. Han sa jo bare masse stygge ting, og da hadde ikke vi lyst til å være med han. La oss se hvordan det burde blitt gjort. Hei, jenter! Hei. Spiller dere Candy Crush? Ja. Kan dere bli med? Ja, bare sitter jeg her da. Er dere gode på Candy Crush da? Ja. Men denne levelen er skikkelig vanskelig. Vi må komme oss ikke videre. Så dumt da. Skal vi ta en selfie? Ok. Smil! Så husk, om du ønsker å få og beholde venner, er det viktig med positiv oppmerksomhet. Lytt til personen, snakk om hans interesser, vær hyggelig og gi komplimenter.